Här är lösningen på det här typuppgaven i procenträkning. På nummer 1, finn 13% av 729. Ja, det är ju 729 delt på 100 gånger 13. Och det kan jag ta på kalkylatorn direkt. 729 delt på 100 gånger 13 är lik 94,77. Sånn. Neste likadan. 80 delt på 100 gange 27. 80 delt på 100 gange 27. 21,6. Og så neste da, 99% av 23,59, ja, det er jo 23,59 delt på 100 gange 99, 23,59 delt på 100 gange 99, 2, 3, 3, 5,41. Det var hele oppgave 1. Oppgave 2, hvor mange prosent er 2 av 10? Ja, på A så er det jo da 2 delt på 10 gange 100. 2 delt på 10 gange 20%. Sånn. På B, 5 delt på 200 gange 100%. 25 delt på 200 gange 100. Så det er 12,5%. C, 328 av 78. 328 delt på 78 gange 100%. Så det her svaret skal bli mer enn 100. 328 delt på 78 gange 100 er lik 420,51%. Så det er da hvordan du regner ut de her typeoppgavene i prosentregning når du har tilgang på kalkulator. Metoden er enkel. Finn 13% av 729, del 729 på 100 gange 13. Hvor mange prosent er 2 av 10? Ta 2 delt på 10 og gange 100. Og så setter prosenttegnet bak. Ok, jeg håper du fikk til de her oppgavene. Vi fortsetter med flere emner siden.